Da tenker jeg at du begynner rett på. Jeg var jo her på samling 2 og snakket litt om målinger da. Jeg heter Nils Øyvind Offernes. Jeg jobber som psykologspesialist på avdeling for neurohabilitering på Oslo Universitetssykehus. Og tidligere så jobbet jeg under Anders i Folkehelseinstituttet, og nå jobber jeg da på sykehuset. Og vi jobber mye ut mot bydelen i Oslo, og da jeg jobber mest med da veiledning på miljøterapi ute i omsorgsboligene. Så jeg kjenner jo deler av det kommunale systemet godt, da, og mange av de utfordringene. Men jeg kjenner jo ikke så godt hjemmetjenesten, det gjør jeg ikke. Så jeg har laget noen eksempler, og så tenk at det er eksempler for dere å tenke med, ikke sant? Det er ikke en nøyaktig beskrivelse av deres virkelighet, altså, det er det ikke. Så da skal jeg fortsette litt der Anders slapp i forhold til dette med variasjon og hvordan skal vi måle denne variasjonen. Og det er sånn, jeg jobbet med sånn brukskvalitet tidligere, vet du. Og nesten alle sånne trykkere, da skal du trykke fram, det er den forreste knappen, men her er det den bakerste knappen. Så det kan bli utfordringen, det får vi se hvordan det går. Ja, si fra hvis jeg plutselig går bakover da. Ja. Men da er det sånn at vi jobber jo, når vi jobber med forbedringsarbeid, så er det jo planlagt endring. Og da er det jo viktig at vi har en beskrivelse av det utgangspunktet vårt da. Hva er det hvordan ser du ikke i dag? Med tanke på hva er det vi ønsker å forbedre eller endre på, ikke sant? Vi må finne ut hvordan er det i dag, og hvor er det vi vil. Så vi må lage en slags beskrivelse av en fremtidig situasjon. Og innenfor god pasientforløp, så blir det ofte nevnt sånne overordnede mål som bedre samarbeid mellom tjenester, sikre gode overganger, styrke brukerperspektivet, økt kvalitet på tjenester, økt mestring hos brukerne og redusert behov for reinnleggelser. Og dette er jo veldig overordnet mål, og det er veldig lett å være enige om overordnet mål. Og det er jo, da kan vi risikere da, at hvis vi ikke borrer litt inn i hva disse målene egentlig betyr, så kan vi risikere at vi tror vi er enige, og så er vi egentlig ikke det. Vi har veldig forskjellig forståelse. Sånn at vi må forsøke å konkretisere disse forbedringsmålene. Hva betyr det for oss? Og da kan det hende at si det er liksom 3 tjenestesteder som samarbeider, så kan det hende at det betyr litt forskjellige ting for de 3 tjenestestedene. Og det må man kanskje ha rom for, da, at man må jobbe med det man trenger å jobbe med på det tjenestestedet. Og et sånt tips er jo da å se på og prøve å konkretisere dette målet i forhold til hvor mye, innen, når og for hvem. Og nå er det ikke sånn at alle mål nødvendigvis skal tilfredsstille de kravene der, men det er en veldig god øvelse ofte å prøve å konkretisere det her, og så ser man hva man får til da, i forhold til konkretisering. Og når vi setter i gang tiltak, så vil vi jo gjerne vite, har vi kommet dit vi ønsket? Har vi fått de resultatene som vi ville ha? Og da snakker vi ofte om resultatindikatorene. Sånn at hvis vi kom på jobb i morgen, og så kunne se, ja, nå har det faktisk skjedd en endring. Hvordan vil vi legge merke til det? Det er jo resultatindikatorene våre, ikke sant? Og ja, nå er det faktisk blitt annerledes. Og det tenker vi at vi må måle, da. Og særlig hvis det er sånne gradvise endringer, så er ikke vi mennesker så veldig gode til å fange opp gradvise endringer. Da er vi nødt til å støtte oss på målinger ofte. Og når vi har funnet ut hvor vi ønsker å gå, så må vi se på hvordan kommer vi dit. Da må vi lage noen tiltak. Hva er det vi må gjøre som øker sjansen for at vi kommer dit vi skal? Og du kan si at de tiltakene vi finner på, da, det er jo på en måte hypotesa vår. Vi tenker at gjør vi dette annerledes, ja, da blir kvaliteten bedre. Eller da blir ressursbruken mindre. Og da er det viktig, tror jeg, mye forbedringsarbeid, som Anders var inne på, at man må starte smått, og så heller øke på. Ikke tenk at det skal være de perfekte tiltakene. Og noen tiltak kan være veldig vanskelig å gjennomføre. Kanskje man ikke skal ta de. Kanskje man skal ta noe som er lett å gjennomføre, som dere er ganske sikre på at dette her vil føre til en forbedring. Så kan man heller ha flere lette, og da vil det kanskje være bedre enn det store, litt sånn risikable tiltaket som kanskje er vanskelig å få til. Og når vi setter i gang disse tiltakene, da, så altså hvis vi skal forvente å få en bedring, så må vi faktisk gjennomføre tiltakene.
For jeg jobber mye med atferdsproblemer, og da er det jo sånn at personalet de registrerer og teller hvor ofte sånne situasjoner med atferdsproblemer forekommer. Og så kommer vi med anbefalinger om tiltak, ikke sant? Og så kommer vi ut og så sier, tiltaket virker ikke. Og så spør vi, ja, har dere gjennomført tiltaket da? Nei, det har de ikke gjort. Så det første vi må gjøre når vi skal se liksom, om vi får noen effekt på resultatindikatorene våre, å se, har vi gjennomført tiltakene? Og har vi gjennomført det med god nok kvalitet til at vi kan forvente å se endring? Så derfor så er vi nødt til også å måle om vi i hvilken grad gjennomfører vi faktisk tiltakene. Ellers så får vi jo egentlig ikke evaluert effektmålet heller. Så, og det å faktisk telle og måle det vi vil at personalet skal gjøre, det kan være veldig lurt. For det du måler, det blir det fokus på, ikke sant? Så da er det lurt å måle det som vi må gjøre for å få effekt. Så det er et eksempel fra et tenkt eksempel, da, ikke sant? Og det er Eik kommune som har fått klage fra brukerne av hjemmetjenestene, og så skal da kommunen delta i gode pasientforløp og sette følgende mål for forbedringsarbeidet. Innen desember 2023, og dette var i fjor da, ikke sant? 2023, så jeg tenkte da tenker jeg langt fram, men nå er vi jo i 2023 allerede, men nå er målet for Eik kommune innen desember 2023, skal 80% av brukere oppleve god kvalitet på hjemmetjenestene ved utskriving fra sykehus. Så det er målet. Og da er tilfredsstiller den målbeskrivene her kravet om hvor mye, innen når og for hvem. Skal man si det er da, det er for 80% skal oppleve god kvalitet på hjemmetjenestene innen desember 2023, og det er brukere som skrives ut fra sykehus. Det er ikke alle brukerne i hjemmetjenesten, det er brukerne som skrives ut fra sykehus. Det er veldig lurt å avgrense. Hvis dere skal lykkes med forbedringsarbeid, så er det av og til så hører man at man sier alle brukerne i kommunen. Det er et risikoprosjekt altså. Da må dere avgrense. Det er mye bedre å ta en liten, begynne med avdeling A. Får vi det til der? Ja, kanskje avdeling B. Ikke liksom si alle brukerne. Da legger du lista veldig høyt. Og det er også vanskelig å vite hvem disse brukerne er da. Så her kan man stille, når man da har laget denne problemstillingen her, er dette bra nok? Er vi nå enige om? Ja, det går vi for. Nå begynner vi å jobbe med det. Kanskje man må gå litt tilbake og se, hva er liksom begrepene som vi bruker i denne problemstillingen vår da? Sånn at dere er sikre på at dere er enige om hva dere snakker om. Og her er det da kanskje brukere, ikke sant? Det er det, hva er det å oppleve god kvalitet? Hjemmetjenester, det kan jo være så mangt. Og utskriving fra sykehus, hva er det for noe? Og da må man gå inn og så må man definere, da bli enige om hva det handler om. Sånn at brukere, det er kanskje da personer over, nå er jeg gjetta da, så kan dere tenke, ja, han har ikke peiling, kan dere hende at dere tenker noe, ikke sant? Men det er greit, men poenget her er at dere skal bare tenke, sånn må dere gjøre i forhold til den problemstillingen dere lager da. Hvis ikke, det er veldig dumt å ikke gjøre det med en gang, men gjøre det liksom om et år, og vi burde gjort, ikke sant? Jeg har veiledet veldig mange sånne hovedoppgaver, eller vi kalte det den gangen jeg studerte, ikke sant? Nå er det vel masteroppgaver. Men da sitter jo studentene og tenker, når de sitter med alle dataene, tenker de, åh, jeg skulle gjort, ikke sant? Fordi de har ikke vært presise nok på beskrivelsen. Så her er det da personer over 70 år som skrives ut fra sykehus med behov for hjemmesykepleie eller hjemmetjeneste fra kommunen. Og det er ikke sikkert det er presist nok, ikke sant? Hjemmetjeneste, det er kommunal hjemmesykepleie eller hjemmetjeneste, så det er ikke innkjøpte tjenester, det er på en måte de som kommunen har selv. Det er oppleve god kvalitet, ja det er at brukerne skal få oppfølging innen rimelig tid, oppleve å være fornøyd med tjenestene, og det skal være få klager etter utskriving fra sykehus da. Og utskriving, det er brukere som skrives ut fra sykehus til oppfølging av hjemmesykepleie. Og så kan det hende at man i tillegg da må gå inn og gjøre ytterligere avgrensninger, ikke sant? Brukerne, ja, det er sykehuset som vurderer at det er behov for hjemmesykepleie eller hjemmetjeneste. Det er de brukerne det er snakk om. Og god kvalitet, det er da klager relatert til mottak og oppfølging av hjemmetjenesten. Det er ikke andre typer klager, for man kan jo få klager på så mangt. Og rimelig tid, da, ikke sant? At det er kanskje ut fra det som står i god pasientforløp. Det kommer jeg litt tilbake til.
Og utskriving fra sykehus, at det kanskje pasienter som har vært innliggende minimum 2 dager. Altså, hva vet jeg da, man må lage noen kriterier for å avgrense. Denne gruppen det vi skal jobbe med. Og Eik kommune, de tar da utgangspunkt i den samhandlingskjeden fra helhetlig pasientforløp, hvor du har da utskrivning fra spesialisthelsetjeneste, mottak i korttidsavdeling, daglig observasjon og tjenesteyting, og så det da kartlegging ved innkomst, evaluering etter et visst antall dager på korttidsavdelingen, og så det utskrivning til hjemmet. Og du kan også skrives ut fra sykehuset og rett til hjemmet da, på mottak i hjemmetjenesten, og så har du det samme der, ikke sant? Kartlegging, oppfølging av fastlege, evaluering, og så det oppfølging av fastlege igjen kanskje, og så evaluering igjen etter et visst antall uker da. Og i det pasientforløpet her, så det jo en del vanlige forbedringstiltak, ikke sant? Fra sykehuset da, så kan det være at de lager en sjekkliste for utskriving, de kan kanskje lage en prosedyre for utskriving, og en mal for informasjon som skal overføres. Selve overgangen, altså samarbeid mellom kommune og sykehus, da, så kan det være rutine for samarbeid, eller mal for informasjon. På mottaket så kan det være at man lager en sjekkliste for mottak, som Anders var inne på i sted, ikke sant? Hvor de lagde innkomst på avdelingen, ikke sant? En sjekkliste for det. Og en prosedyre som kanskje mer akkurat hvordan man skal gjøre det. Nå liker vi at sjekklistene en slags beskrivelse av arbeidsprosessen. Da. Så det en veiledning på hva man skal... Dette den gode praksisen som vi ønsker på avdelingen. Og samme her, så det, som dere ser i de forslagene her, så det på en måte sjekklister og prosedyrer, og både da i forhold til gjennomføring av hva viktig for deg samtaler, og mer sjekkliste for mottak, kartlegging og evaluering. Så her det mange forslag til tiltak, ikke sant? I hele dette helhetlige pasientforløp. Men sånn som Eik kommune, det for mye å gape over, så de avgrenser seg da til mottak i hjemmetjenesten, ikke sant? De som skrives ut til hjemmet, det de vi velger å jobbe med. Og så velger man da velge ut noen forbedringstiltak. Det sjekkliste for mottak, sjekkliste for kartlegging og sjekkliste for evaluering. Og det skal da, de sjekklistene da skal beskrive den praksisen vi skal ha. Og husk på, det trenger ikke å være den perfekte mottaket eller den perfekte kartleggingen. Det må være greit nok og noe som man klarer å gjennomføre. Men det må være bra nok til at man får effekt på resultatindikatoren, ikke sant? Det må være bra nok til at du får rimelig, ting blir gjort innenfor rimelig tid, og brukerne opplever at jo, nå det ganske god kvalitet på tjenestene. Og så spørsmålet, hva kan man da måle? For nå har vi bestemt oss, jo, det disse sjekklistene vi skal lage, og vi skal innføre de. Og så kan man fort gå seg villig og tenke at man skal ha alt for avanserte mål, ikke sant? Og noen kanskje har vært borte litt som forskning, så tenker de, ja, vi må ha sånne validerte skjemaer. Og husk på det at hvis brukeren ikke skjønner spørsmålene, så hjelper det ikke om skjemaet validert, altså. Ikke sant? Det blir tull og tøys. Uansett, hvis ikke du skjønner spørsmålene. Så dere må lage noe som praktisk mulig for dere å gjennomføre, og som gir dere informasjon om hva det vi kan endre på og forbedre med tjenestene. Så det kan hende at man kan tenke enklere enn man ofte gjør. Da. Så hva det som kan være greit å måle her? Det i hvert fall å si når det personen, hvilken dato det personen kommer inn i tjenesten. Har vi brukt sjekklista eller ikke? Du kan registrere dato for når gjennomførte vi kartleggingen, og brukte vi sjekkliste eller brukte vi ikke sjekkliste på kartleggingen, og evalueringen, når ble den gjennomført, og var det sånn at vi brukte eller ikke brukte sjekkliste. Dette jo ting som vi vet når vi jobber i tjenesten, om vi har gjort det eller ikke, og datoen burde vi klare å skrive ned. Da kan man egentlig registrere det i man kan lage seg et Excel-ark og sette inn dette, da, ikke sant? Dato for inntak eller mottak, ble sjekkliste benyttet? 0? Nei, det ble ikke benyttet. 1? Ja, ble benyttet. Og samme her. Er kartlegging gjennomført ved innkomst, da, dato? Og 0? Ikke brukt sjekkliste. 1? Brukt sjekkliste. Og sånn kan man gjøre for hver pasient, ikke sant? Notere hvordan dette går. Så kommer jeg litt tilbake til det etterpå. For husk på nå, dette er på en måte hypotesa deres, da, eller til ei kommune her. De har da tenkt at ved å innføre da sjekkliste for mottak, kartlegging og evaluering, så vil vi bidra til å nå det målet vi skal ha, ikke sant? Og hva trenger vi da å måle da?
hva er utgangspunktet vi skal sammenligne med i forhold til om det har skjedd en endring. Og så må vi trenger vi å vite hvordan kan vi vite at vi har gjennomført forbedringstiltakene sånn som planlagt. Og vi trenger å vite om vi har oppnådd ønska resultater. Og når det gjelder om vi har oppnådd ønska resultater, så har vi jo sagt noe om hva kvalitet er for oss. For kvalitet kan jo være så mangt, så der må dere være skikkelig nøye med å definere. Det er mye bedre å avgrense, men ikke gjør det så, ikke avgrense så mye at det blir helt ubetydelig. Da, ikke sant? Men man, sånn som her avgrenser det da til at det er færre klager etter utskriving fra sykehus. Det er at brukerne skal få oppfølging innen rimelig tid, og de skal oppleve å være fornøyd med tjenestene. Så en form for opplevd kvalitet. Det er det vi mener med kvalitet her. Og da er jo, hva må vi da måle for noe? Da kan du si at ved oppstart, da, hvis vi ikke bruker sjekklister i utgangspunktet, så er det jo null. Ikke sant? Så all sjekklistebruk er jo da oppover. Da gjennomfører vi tjenest. Det er bedre enn null, da, ikke sant? Og så kan vi jo telle antall klager. Ofte har man kanskje de dataene fra før. Og det er kanskje ikke så ofte man får klager, og da er klager, det tenkte jeg på etterpå da, at klager er kanskje en litt sånn dårlig greie. Avvik er kanskje bedre, for man har flere avvik. Og derfor er det kanskje bedre å telle avvik, fordi da er det kanskje lettere å fange opp effekt. For det har kanskje mer å si for om tjenesten er god eller ikke, da, om du får avvikene ned. Men her kan man jo være uenig i hva som er lurt der, da. Og så er det det med at man må kanskje ta en slags baseline i forhold til å spørre da de 15 siste pasientene som ble skrevet ut fra sykehus, hvordan de opplevde kvaliteten. Og da kan man lage seg et kort spørreskjema som kanskje måler kvalitet sånn som, fra brukernes synspunkt. Da. Og så trenger vi på prosessindikatorene så trenger vi å sjekke i hvilken grad bruker vi disse sjekklistene. Vi kan jo ikke forvente å få noen resultater hvis de personalet ikke bruker sjekklistene. Så da må vi på en eller annen måte måle at sjekkliste for mottak, kartlegging og evaluering blir brukt. Da. Og så tenker i hvert fall jeg at det er veldig dumt å si 100%, fordi at det er alltid noen som sjekklista ikke passer for. Og det kan hende at hvis du bruker sjekklista 100%, så blir tjenesten faktisk dårligere enn om du hadde brukt den kanskje 80 eller 90%. Fordi det er veldig slitsomt å tvære noen gjennom en sjekkliste som overhodet ikke passer, ikke sant? Så man kanskje vil finne et rimelig nivå, men det må være bra nok til at vi kan forvente effekt av å bruke sjekklista. Og så kan man tenke, hva kan være resultatindikatorene her? Det kan være da antall klager i forbindelse med mottak er redusert med 50% kanskje. At kartlegging gjennomføres innen 3 dager for 90% av brukerne. At evaluering gjennomføres innen 5 uker for 80% av brukerne. Og at brukerne skårer høyere enn 75% på et spørreskjema om brukertilfredshet. Nå kan vi se hvordan dette kan se ut da. Fordi man tenker, hvordan skal vi nå måle dette her da? Og det enkleste man kan gjøre er jo å telle. Telle antall hendelser, antall brukere som deltar på en aktivitet, antall sjekklister som er benyttet, antall klager, antall avvik, antall pasienter som har fått ernæringskartlegging. Her kan man telle. Og så er det sånn at hvis det er, si du den ene måneden da, har 10 pasienter som kommer, og neste måned så har du 100 pasienter som kommer, så er det klart at du får mange flere klager når du har 100 enn når du har 10, bare fordi det kommer mange flere pasienter. Og da må du ta og justere, da må du dele på en justeringsfaktor. Så da må du ta antall klager, del på hvor mange pasienter du hadde den måneden. Hvis ikke så bommer du, ikke sant, hvis du tror at nå går det mye dårligere for vi har fått så mange klager. Og så er det, jo, det er fordi du har fått 100 pasienter i stedet for 10. Ikke sant? Så derfor må vi, så er det stor forskjell, så er vi nødt til å dele på en sånn justeringsfaktor. Telle og dele på den. Og så er det andre ting som er sånn, har du brukt en sjekkliste eller har du ikke brukt den? Du har på en måte 2 alternativer. Enten har du brukt sjekkliste eller så har du ikke. Da er det den siste der, ikke sant? For da vil det være hvor mange ganger har du brukt sjekkliste, i forhold til hvor mange ganger hadde du sjanse til å bruke den. Så det er liksom, når du driver med telling, så er det de 3 vanlige måtene å telle på. Da. Og så er det kanskje det som er mer måling. At da kan det være tid, ikke sant? Antall dager fra innkomst i tjenesten til kartlegging er utført, eller antall dager fra første kartlegging til evaluering er gjennomført. Det kan være mengde, ikke sant? Hvor antall skritt, hvis det er sånn
at personalet skal bli i bedre form, ikke sant? Så kunne man jo gått med skrittmålere, så kunne man jo telt antall skritt, for den saks skyld. Ja. Og man kan også lage seg da noen spørreskjema, eller en kompetansetest kan man lage seg kanskje. En slags type vurderingsskala, hvordan ser et bra journalnotat ut? Så kan man score, kan man liksom plukke ut 20 journalnotat hver måned, og så score de, tilfredsstiller de disse kravene. Så kan man lage seg disse sjekklistene for å se om det var. Så her flere måter å måle på da. Og nå jo vi der at vi skal lage sjekkliste for mottak, sjekkliste for kartlegging og sjekkliste for evaluering. Så nå kan dere ta 2 minutter i å diskutere rundt bordet, ikke sant? Hva skal være en prosessindikator da, på at sjekkliste er benyttet for mottak, kartlegging og evaluering. Hvordan skal dere på en måte måle det da? Ut fra det som vi har sagt nå, hva tenker dere? Hva er en rimelig måte å tenke seg på om i hvilken grad det blir sjekkliste benyttet av våre tjenestegivere? Ja. Det noen som har noen forslag? Jeg har laget en fasit. Og det jo det samme problemstillingen hele tiden. Ikke sant? Det jo å telle antall sjekklister som benyttes, ikke sant? Og så er det jo gjerne sånn at du bør telle hvor mange ganger burde du brukt sjekklista. Ikke sant? Man trenger ikke å gjøre det vanskeligere enn det. Og på samling 2, tror jeg, så var det et eksempel på hvordan... Og jeg liker det litt sånn lavteknologi, ikke sant? At når det kommer en ny pasient, så kanskje man fyller ut en sjekklista, legger den til en måleansvarlig, og så kan den telle opp en gang i måneden. Da har du det der, ikke sant? Hvis sjekklista er brukt, så ligger den hos deg, og så vet du hvor mange nye pasienter kom forrige måte. Og så skriver du det inn en gang i måneden, så har du faktisk registrering på sjekklistebruk for nye pasienter. Trenger ikke noe mer avansert system enn det. Ikke sant? Og da kan du til og med lage fine grafer etter hvert, hvis du vil, hvis du bare følger opp deg utover. Ikke sant? Så det er samme opplegget der. Hvis man nå tenker... Ja, her ser du et eksempel, ikke sant? I sted når vi viste det at man registrerte dato, man skriver opp dato, når er det brukeren kom inn, og ble sjekklistet benyttet eller ikke. Så ser dere for de 15 første pasientene da, som kom inn, som er liksom grunnlinja vår, så var det 7 ganger sjekkliste, eller kanskje det ikke er grunnlinja, for grunnlinja er jo null egentlig, ikke sant? Så her har jeg rotet litt.
Null var egentlig utgangspunktet, for vi brukte jo ikke sjekklister. Så nå, etter at vi satte i gang med sjekkliste, så det brukt for 7 av 15 pasienter. For det var 15 ganger, 15 sjanser til å bruke sjekklista, men vi brukte bare 7 ganger. Så 7 av 15. Og da kan vi gjøre sånn her hver måned, kan vi si, ikke sant, fra pasient 1 til, eller ikke noe sier jeg hver måned, men her, ikke sant, noen får kanskje få pasienter, noen mange, så her sagt de 15 første pasientene, dere kunne sagt de 10 første pasientene. Så setter vi i gang tiltak, så det de 10 neste pasientene. Kanskje vi setter i gang nytt tiltak, 10 neste pasientene. Men her ser dere, det tatt 15. Så fra pasient 1 til 15, så da brukte vi det 7 ganger, pasient 16 til 30, da var det 11 ganger, ikke sant? Og da kan vi til og med tegne en sånn graf som viser hvor mange ganger er sjekklista brukt, og så kravet vårt jo at den skal brukes for 80% av pasientene. Og nå ser vi jo at de to siste, fra og med liksom pasient 31 som kommer inn i vår tjeneste, så bruker vi sjekklista for over 80%. Det tar ikke lang tid å lage det systemet egentlig, ikke sant? Bare det som tar lang tid er å lage sjekklista, og så er det egentlig bare å bruke den og telle. Og hvis man ser på resultatindikatorer, da, så har vi jo sagt at antall klager i forbindelse med mottak er redusert med 50% sammenlignet med baseline. Der tenker jeg at det ligger noe registrering på klager. Men så er det kartlegging gjennomføres innen 3 dager for 90% av brukerne. Evaluering gjennomføres innen 5 uker for 80% av brukerne. Og det at du skårer høyere enn 75% da, på et spørreskjema. Da, en ting er å telle antall klager, det går jeg ikke inn på, men du kan telle antall dager fra mottak til kartlegging. Du kan telle antall dager fra kartlegging til evaluering. Og så kan du lage deg et spørreskjema da, som du gir brukeren etter, her er det, hvis evaluering skal være på 5 uker, ikke sant, så kan du si etter 6 uker så fyller du ut et skjema. Primærkontakten tar med seg, kan du fylle ut dette skjemaet liksom. Hvis brukeren er i stand til å fylle ut skjemaet. Men dere har jo allerede tallene for disse registreringene. Hvis man har fylt ut liksom, når kom pasienten inn, og når ble kartlegging gjennomført, og når ble evaluering gjennomført. Da kan du her får du Excel bare til å telle dagene for deg, så det eneste du trenger å gjøre er å legge inn datoen. Da kan du se, da, hvis målet vårt er at da antall dager fra mottak til kartlegging skal være 3 dager, så ligger vi ikke så bra an, ser dere, ikke sant? Kartleggingen skjer ganske mye senere, for den blå linjen skulle helst ligge under den røde, hvis må. Så her kan dere, kanskje 3 dager var for ambisiøst, kanskje vi sier 7 dager. Og så kan man se, er vi innenfor 7 dager? Ja, nå er vi det, ja, da flytter vi ned til, nå tar vi 6 dager. Og samme kan du få oversikt her over antall dager fra kartlegging til evaluering. Og her er målet 5 uker, altså 35 dager, ja, der ligger vi ganske bra an. Og man kan også, hvis man ønsker å følge med på antall dager fra mottak til pasienten har en kontakt med fastlegen, kan man også få telt opp det da, og se på det. Da har du plutselig et sånn dashboard til å følge med på tjenestene dine i forhold til hvordan er forløpet da, i forhold til dette med kartlegging av mottak. Og hvis man ønsker å bruke et spørreskjema for å måle kvalitet på den opplevde kvaliteten da, og dette skjemaet har jeg bare funnet på. Det er bare å google. Hvis man googler litt på nettet, så finner man masse ideer til forslag til spørsmål, så plukker man det som man synes passer for sin virksomhet. Så her ser dere, her har jeg laget et spørreskjema, og så lager man seg en kodenøkkel, hvor første punktet kodes 1, og så andre punktet 2, og så videre. Så dette er da bruker nummer 1 som har fylt ut dette skjemaet. Så ser dere at han får for hvert punkt her, så kan jeg gi han score 3, 4, 2, 2, 3, 2, summerer det, da scoren var 16. Og så vet jeg da at her er det 6 spørsmål, så laveste score er 6, og så er det 7 punkter, så høyeste score er 42. Men nå har jeg laget meg et mål på opplevd kvalitet. Og da kan jeg be alle brukerne om å fylle ut dette skjemaet etter 6 uker. Og så får jeg da en score for opplevd kvalitet, og så har jeg sagt at for at de skal oppleve kvaliteten som god, så skal de score 75%, og det er en score 32 her. Så da ønsker jeg at for 80% av de brukerne, så skal scoren ligge over den røde linja da. Så her kan man lage seg et enkelt spørreskjema, og det trenger ikke være verre enn at det er primærkontakten som gir det. Brukeren fyller ut, og så gir man det til måleansvarlig, som teller opp en gang iblant. Og hvis man tenker utskriving fra sykehus og informasjon, altså kvaliteten på informasjon, det er jo laget masse skjemaer og sånn om sånn handover, ikke sant, fra sykehus. Det er
Så har jeg bare stjålet spørsmål fra et sånt. Og dette her er ikke noe, dette er bare funnet på, ikke sant? Ut fra det som bare googlet veldig fort. Og her kan dere lage akkurat samme opplegget. Da kan dere lage dere et mål for å score kval. Har vi fått den informasjonen vi trengte ved utskrivning? Ikke sant? Kan man lage seg enkelt mål. Så det er en måte å lage. Og sjekklister også kan man lage på denne. Og så tenker man, ja, folk vurderer forskjellig, men det er greit. Vi trenger dette bare for å se, er det bra eller er det dårlig? Og hvilke punkter er dårlige? Så må man bore inn i det. Hvorfor synes du at dette, hvorfor skårer vi så dårlig på dette her? Er det noe vi kan gjøre for å forbedre det? Ja, jeg hopper over det. Det er laget noen fra samling 2, så er det noen eksempler på hvordan man kan da telle opp, altså bruke målepunktskjema for hele pasientforløpet. Og så er det noe i forhold til sjekklister, og noe i forhold til hvordan man bruker, teller hva er viktig for deg samtaler, og bruker hva er viktig for deg skjema som en resultatindikator. Da. Men hvis vi da ser på måling i forbedringsarbeid, så er det jo nettopp det å ha hva skjer i forbindelse med mottak, da, liksom, hva er utgangspunktet vårt. Vi utarbeider noen sjekklister, vi innfører sjekklisten, ikke sant? Og så måler vi da i hvilken grad vi faktisk bruker de sjekklistene som vi har sagt vi skal bruke. Og når vi da setter i gang, fordi hvis vi nå begynner å bruke en sjekkliste, så ser vi at personalet begynner ikke å bruke den. Da skal ikke vi bli overrasket over det. Noen ganger har jeg hørt at en leder sier at jeg har lagt i posthylla til alle sammen. Ikke sant? Tiltaket er implementert, jeg har lagt i posthylla til alle sammen. Da har du ikke implementert et tiltak, det kan jeg trygt si. Da er du veldig flinke tjenesteytere hvis da går det på skinner. Du må følge opp, og du må kanskje sjekke at det blir gjort, og du må kanskje gi opplæring. Det er en del sånne ting. Og hver gang du setter i gang et tiltak, da, for eksempel gi opplæring, så kan du sette et strek på den grafen, og så ser du om det tiltaket virker eller ikke på å øke sjekklistebruken. Og kravet ditt er jo at det skal være 80% brukt på nye pasienter som kommer fra sykehuset. Og så det siste er jo da, kan du, da hvis du vet at du bruker sjekklista, så kan du begynne å se om du får effekt på de indikatorene, den har opplevd kvalitet og antall klager og så videre. Og når vi ser på statisk, eller når vi jobber med kvalitetsforbedringsarbeid, så er vi veldig opptatt av å se sammenhengen mellom, altså vi ønsker disse tidsseriene, vi ønsker å legge datapunktene etter hverandre, mens veldig mange, hvis du gjør sånn før ettermåling, så kan det være litt forvirrende. For her ser dere, her er det da målinger etter hverandre, og så har jeg regnet ut gjennomsnittet for de punktene før den røde streken og etter den røde streken. Da ser du at det er 66 over og 36 etter den røde streken. Hvis man hadde laget det som en sånn stolpediagram, så ville det sett sånn ut, ikke sant? Så ville man tenke, ja, det tiltaket virker. Hvis målet liksom er å få det til å bli mindre, da, ikke sant? Så ville man tenke, ja, dette virker bra. Men hvis den grafen, når vi hadde lagt punktene etter hverandre, hadde sett sånn ut da, vi ville fått akkurat det samme stolpediagrammet, men ville vi da tenkt, yes, dette tiltaket virker kjempebra. Det ville vi jo ikke tenkt. Fordi her ser vi, her er det jo nedadgående trend i utgangspunktet. Og det går vi glipp av hvis vi bare gjør en sånn før-ettermåling. Og det er derfor viktig at vi gjør disse løpende registreringene. For her ser vi at her er det helt andre ting kanskje, enn det tiltaket som gjør at vi har fått effekt. Og hvis det hadde sett sånn ut, så får vi akkurat det samme, 66 og 36, vi får akkurat samme stolpediagrammet. Men her ser det jo kanskje ut som tiltaket virker mot sin hensikt. For her går det jo nedover, uten at vi har gjort noen ting, så er det på vei ned. Og så setter vi i gang tiltak, og så plutselig begynner det å gå opp igjen. Så vi kan risikere at vi setter i gang et tiltak som gjør ting verre. Og så tror vi at det virker kjempebra. Og så endrer ikke, for det begynner å endre på andre ting. Så får vi masse av det som Anders snakker, som er sånn uønsket variasjon inn i tjenesten. Og en annen ulempe med å gjøre sånne før-ettermålinger er nettopp det at det alltid er usikkerhet i målingen. Av og til så hører, så særlig når vi driver med sånne årlige lidelsen med sånne HR-målinger, ikke sant? Med sånn kvalitetsforbedrings, eller ikke det, men arbeidsmiljømålinger, ikke sant? Og så får du liksom 14 sånne parametre som du skal sitte og vurdere, er det bedre eller dårligere? Og så er det liksom 2 poeng. Da kan du lure på, det er kanskje ikke forskjell, ikke sant? Hvor stor forskjell skal det være på disse stolpene før det er en reell forskjell? Det må vi ha en mening om, for det kan være ganske mye variasjon uten at det egentlig betyr noe. Og da ønsker vi ikke å gjøre noe, ikke sant? Så vi ønsker i kvalitetsforbedringsarbeid, så ønsker vi å bruke tidsserier.
Og her har vi da tatt 15 brukere, hvor man har målt da i forhold til opplevkvalitet. Og da tar man og flytter disse punktene ut langs en tidsserie, heller enn å lage ett gjennomsnitt, ikke sant? Så lar vi de komme i en graf bortover sånn. Og ideelt sett så skal du ha mellom 10 og 15 datapunkter. For du ønsker, før du setter i gang tiltak, da, for du ønsker å ha en beskrivelse av hvordan er praksisen hos oss. For som Anders sier, ikke sant, det er jo en variasjon, og det er kanskje en uønsket variasjon. Og hvor stor er den variasjonen? Det får vi en idé om, og får vi et bilde på når vi får denne tidsserien utover. Og da trenger vi kanskje en 10-15 punkter for å måle. Da. Og husk på da, at hvis vi gjør en måling i året, så er det 10-15 år. Det er klart ingen kvalitetsforbedringstiltak går på årsskjema. Så har du liksom en måling en gang i året, ja, da har du før ettermåling. Ikke sant? Så vi må lage oss mål sånn at vi får raske tilbakemeldinger. Så kanskje 10-15 pasienter eller 10-15 dager. Ikke sant? Da går det fortere. Og hvordan skal vi da vite at det er en forskjell da, når vi ser på denne tidsserien? Hvordan skal vi vite at ja, nå, her har det skjedd en endring. Dette er en reell forskjell. Det er ikke bare tilfeldig variasjon. Og da er det sånn at det som er vanlig er å lage sentrallinje. Altså, hvilken verdi av de 15 målingene her, hvilken av de er liksom den mest typiske? Og da kan du da, den viser på, du tegner inn nivået på en måte, den verdien som beskriver disse 15 punktene best. Og da kan man regne ut gjennomsnitt, men i veldig mye kvalitetsforbedringsarbeid så ønsker vi heller å bruke medianen. Vi bruker ofte medianen. Nå skal jeg forklare hva medianen er. Altså det er den midterste scoren når alle scorene er rangert i stigende rekkefølge. Nå var alle med på det, ikke sant? Nei, men det er veldig vanskelig liksom, å skjønne. Selv om det er enkelt, og mange her vet sikkert hva en median er, for vi har jo lært det siden barneskolen, men jeg husker ikke det når jeg var voksen i hvert fall. Og nå er jeg godt voksen, så nå har jeg lært meg det. Men det betyr, det er at du tar alle de 15 scorene, så setter du dem liksom i rekkefølge fra da lavest til høyest. Og da ser du at da får du 7 verdier på hver side, og da er medianen den som er i midten. Så det er det median betyr. Det er den midterste verdien. Og den er mer stabil enn gjennomsnittet, så derfor ønsker man å bruke medianen i mye kvalitetsforbedringsarbeid. Så husk på det, medianen, det er, hvis vi får en endring i den medianen, da, så tenker vi at ja, da virker kanskje, da har vi fått en nivåskifte. Kanskje. Variasjonen, det er jo da avstanden mellom høyeste og laveste punkt. Og vi ønsker jo at den variasjonen skal egentlig være minst mulig når vi setter i gang et tiltak. Men det skal helst bare være naturlig variasjon. Da. Ikke sant? Det viser spennende verdier som man kan få når man måler. Og da snakker vi i kvalitetsforbedringsarbeid om naturlig variasjon. Altså da er det tilfeldig variasjon som skyldes ordinære forhold. Altså, om man bruker en sjekkliste eller ikke, kan jo påvirke seg mange forhold i hverdagen, ikke sant? Og i løpet av en måned så vil det variere litt kanskje om man brukte sjekklista eller ikke. Men når det bare er sånn tilfeldig variasjon som påvirker, så sier vi at prosessen er forutsigbar. Vi vet at neste måned så vil for disse brukerne her da, så vil opplevd kvalitet ligge mellom disse to linjene. Det er ikke sånn at det plutselig vil være helt annerledes. Og så er det den andre tingen som vi er på jakt etter, det er spesiell variasjon. Altså er det uvanlige forhold da, som påvirker prosessen sånn at den er ute av kontroll. Og når vi setter i gang et forbedringstiltak, da vil vi gjerne at det skal være spesiell variasjon. Ikke sant? Vi setter i gang et tiltak for å endre på sånn at vi kommer nærmere det målet vi ønsker oss. Da. Og da er det i hvert fall tre ting man kan se etter for å se etter spesiell variasjon. Det er trend, nivåskifte og det som kalles sporadiske avvik. Og hvis, her i den grafen her, selv om man kunne tro at her, de første liksom 5 punktene der, hva er det med de i forhold til de andre, så er ikke dette noe, her er det ikke noe spesielt. For at noe skal kunne sies å være en trend, så må det være 5 punkter i stigende eller synkende rekkefølge. 5 punkter etter hverandre i stigende eller synkende rekkefølge. Jeg ser jo veldig ofte at man ser 3 punkter på rad, oi, her er det en trend, det er veldig mange som sier, ikke sant? Da kan dere si nå, ikke sant? Ja, det er jeg litt usikker på.
Ikke sant? For det må være minst fem før det en trend. Det ikke uvanlig å ha tre punkter på rad, eller fire punkter på rad. Men fem, da skal du begynne å bli litt mistenkelig. Ikke sant? Og så det nivåskiftet. Det mer enn seks punkter etter hverandre på samme side av medianen. Husk på at medianen den skal ligge i midten, og hvis det en naturlig variasjon, så skal de punktene sprette opp og ned rundt den midtlinja. Hvis du ber folk kaste, eller hvis du ber noen om å tegne liksom en tilfeldig rekkefølge av kron eller mynt, som du slår kron eller mynt, så vil de fleste mennesker hvis ofte liksom kron mynt, altså de tror ikke at det kan komme for mange kron etter hverandre. Men av tilfeldighet så vil du vil få mange ting, mange punkter på den ene siden av medianen, selv om det tilfeldig. Men når det seks punkter, det ikke så sannsynlig, ikke sant? Fem punkter, ja, ok. Seks punkter, det lite sannsynlig. Her det noe muffens, ikke sant? Her det noe spesielt som gjør at kanskje tiltaket vårt virker da. Og så det siste, at det kan være noen sporadiske avvik. Det betyr at det noen punkter som liksom helt utenfor, som vi kanskje burde ta ut og ikke ta hensyn til. Sånn som i min bransje, da, så det sånn, hvis en person plutselig går i taket med utagering, og så lurer man på, ja, han hadde feber denne uka, ja. Det grunnen. Det ikke det at vi skal endre på tiltakene. Altså, gi han febernedsett når han blir frisk, så går vi tilbake til vanlig. Ikke begynne å endre på tiltakene, for nå har vi så mye utagering. Det fordi personen syk. Ikke sant? Så behandle det først. Og da jo vår, ikke sant, når vi har en beskrivelse av hva som utgangspunktet, så vil, da har vi på en måte en grunnlinje, og målet vårt at vi skal opp på 75%, at vi skal være fornøyd med altså minst en score på minst 75%. Da. Og så setter vi i gang tiltak, sjekkliste for mottak. Da har jo vi en hypotese om at hvis det tiltaket ikke virker, ja, da kommer på en måte sjekklistebruken, eller den kommer til å ligge, eller i det tilfellet her så måler vi jo opplevd kvalitet, da kommer skårene for opplevd kvalitet, de kommer til å ligge mellom de blå linjene, ikke sant? Business as usual, ingen endring. Hvis det virker mot sin hensikt, hvis de blir brukerne blir irritert av denne sjekklista, så vil det faktisk gå, da blir kvaliteten gå ned. Men vi tror jo at det kommer til å bli bedre tjenester, så vi ønsker jo det siste, ønsket effekt. Og så fortsetter man sånn, ikke sant? At man setter i gang tiltak, gjør en prediksjon, og så vurderer man om man får en effekt, ikke sant? Setter i gang tiltak. Og hele tiden så predikerer vi jo ut at ingen effekt, da det innenfor den variasjonen vi har. Helt til man ser da liksom at, ja, her ligger da de punktene på da scoren er 75% eller mer da. Så dette måten man tenker på. Nå en oppgave til dere til slutt, ikke sant? Se her nå, det noen tegn på spesielle variasjoner her? Altså, det at vi setter i gang tiltaket med sjekkliste for mottak, effekt, fører det til bedre kvalitet. Så det noen tegn her på spesiell variasjon? Diskutere i gruppa. Oppgaven, men jeg ferdig med det bildet her nå. Altså når, etter at jeg har gått henne, så hopper du til oppgaven. Hopp. Når jeg bare har gått henne den her, en oppgave, så gjør du det, hopper du dit. Ja.
Ok. Nå har dere reglene, ikke sant? Og så lurer dere på om det tiltaket har virket. Har det virket? Ja. Det noe tegn her på trend, nivåskifte? Her 7 punkter i stigende rekkefølge. Det normalt? Hvis det tilfeldigheter? Hva regelen? Det hvis det 5 eller mer, ikke sant? Så her det en trend. Her det spesiell variasjon. Antageligvis, kanskje aller helst, tenker vi at det fordi tiltaket vårt virker. Så ser vi her, den jo mange punkter over den grønne stipla linja, ikke sant? De skulle jo sprette frem og tilbake rundt den grønne stipla linja hvis ikke det virka. Så her det et nivåskifte. Folk bruker sjekkliste, eller kvaliteten øker. Vi har satt i gang tiltaket med sjekkliste, og det økt kvalitet da, som det rapporteres. Yes. Da det pause, og så det gruppeoppgave. Ja. Og så kommer jeg til å gå rundt under gruppearbeidet hvis det noen som har noen spørsmål om målinger.